Oi, begge barna våre er på ungdomsskolen. De vokser så fort. Plutselig er det universitet, en karriere, barnebarn og du store. Jeg skal bli bestefar! Du må gjøre det. Ok, smil pent. Hvem er klare for et fantastisk skoleår med så å si ingen turer til rektor? Yay! Hey! Ok, dere to. Ha det gøy. Gjett om jeg skal! Nei, det skal du ikke! Som mange av dere sikkert har merket, har vi en ny elev i klassen. Velkommen, Molly McKee. Kan du fortelle oss litt om deg selv? Det kan jeg absolutt! Ja, hvis det er én ting dere bør vite om meg, så er det at jeg... Hva er det med henne? Jeg liker å danse. Brava! Andrea Davenport, sosial influencer, fremtidens rebell og Brighton ungdomsskoles offisielle veldedighetsambassadør. Det er mange ting på en gang, jeg vet det. Og det hadde seriøst vært en ære å ha deg med på scenen på starten av skoleåret, allmøte, nå i ettermiddag. Oi, takk! Det hadde vært fantastisk, Andrea. Og hva er dette? Det er faktisk Andrea. Var det ikke det jeg sa? Nei. Du sa Andrea. Jeg er så lei for det. Venn, det går bra. Det er første dagen din. Jevnt og glemt. Oi, tusen takk, Andrea. Det er veldig snill til deg. Søren, eller var det Andrea? Eller, vent, hva var det igjen? Hvilken vokal? Er det E? A, A, E, I, O, O, Andrea? Eller er det diftong? Der er det liksom Andrea? Eller hva? Kanskje du skal sette deg ned før du gjør det enda verre. En gang er en feiltagelse, men to ganger, hun er et monster. Psst! Hei! I første klasse var det en jente som het Libby. Hun var skarp, ung og lovende. Helt til en dag da hun kalte Andrea Andrea. Og fra det øyeblikket var hun utenfor. Utestengt for alltid fra resten av samfunnet. Hva skjedde med henne? Hun er meg. Jeg er Libby. Og ikke kom for nærme. Jeg tror jeg nesten har blitt tilgitt. Ser bra ut, Andrea! Vel, jeg tror vi kan erklære denne dagen for ødelagt. Vil du dra hjem? Jeg kan hjelpe deg å pakke. Gi da, Scratch. Det er jo ikke så farlig, vel. Jeg har hele dagen. Jeg klarer sikkert få meg minst én venn. For mer som dette, følg med på Disney Channel.